Veiene er elendige. Husene like så. Fattigdommen råder. Sånn sett skiller ikke Karakui på 2000 innbyggere seg spesielt ut fra andre steder på landsbygda i Moldova. Men oppdraget for menigheten i Sarata Galbena er litt annerledes i dag. Det skal tilbys en hjelpende hånd til familier med handikappede barn. For disse har en ekstra bør å bære. Barns manglende evne til å kommunisere eller bevege seg fører til avskjæring fra et mulig arbeidsliv og total overgivelse til de rådende forhold. Mamma Tamara kan snakke lenge om akkurat en slik tilstand. Hennes Mirela er 8 år gammel, men er helt lam, har ingen tale og forstår svært lite. Hun ble født slik. Stønaden er ca. 450 kroner per måned, pluss det faren måtte få i huset av inntekt. Om man får et arbeidsoppdrag da. Det er Tamaras foreldre som eier huset. Hun er avhengig av den maten menigheten i Sarata Galbena gir henne hver uke. Moren takker for forbønn og tror på helbredelse. Amen. Dette er Michaela og Dumitrisa. Vakkert pyntet, men skinnet bedrar. Henholdsvis 5 og 3 år kan ingen av dem gå. Mamma Tanya tar tak i den eldste for å bevise at hun snakker sant. Jentene ble feilvaksinert 4 måneder gamle og satte deres bevegelser på vent, i beste fall. Hun får 300 kroner i måneden i stønad fra staten og 250 kroner fra kommunen for at hun selv tar seg av ungene hjemme. Familiens lastebil fra 1964 er en viktig brikke i husholdningen. Pappa Senia reiser til skogs med den og samler ved for å selge i et forsøk på å spe på en ellers slunken inntekt. Småjentene har pyntet seg i sin fineste stas, men under overflaten råder altså fattigdommen og en håpløs tilværelse for 2 av barna som så sårt trenger behandling. Andrei er 12 år og jubler over nye bleier. Bleier er dyrt i Moldova. Andrei skjønner det som sies, men kan ikke gå eller snakke. Så han har hele tiden blikket rettet på mamma og tanten sin som er innom for å hjelpe til. Denne familien har i tillegg til bleier og brød fått noe uvanlig fra menigheten i Sarata Galbena, nemlig en geit. Nå har det i tillegg blitt et avkom også. For i denne landsbyen er 10 familier forsynt med geiter. Og de er ikke bare til forlystelse, det kan disse fattige menneskene skrive under på. I det vi forlater Karakui, tenker jeg, dette var 3 familier, fattige, men med 1 fellesnevner. Handicappede barn lenket til egen eiendom. Og det var 3 tilfeller på bare noen få 100 meter. Tenk hvordan det totale bildet er rundt omkring i Moldovas landsbyer når det gjelder denne gruppen mennesker. Våre 3 besøk endte alle med forbønn og et håp om helbredelse og styrke fra vår Herre. At våre 3 utvalgte ikke bare tok imot brød og noen hyggelige ord, men også forbønn, gir Vasilij og de andre fra menigheten i Sarata Galbena en ekstra mening med det de gjør.